NASA trenger penger, og de trenger oppmerksomhet, medieoppmerksomhet, for å kunne dra tilbake til månen. Og løsningen på det er å lage et lotteri som gir tre ungdommer muligheten til å dra til månen. Deler av NASA vet at dette er farlig, og deler av et par andre organisasjoner som du dessverre aldri får navnet på. Blant annet fordi navnet er overstrøket med svart i boka. De vet at det er farlig, men spørsmålet er om de vet akkurat hvor farlig det er. Tre av disse som vinner er en jente fra Norge, en jente fra Japan og en gutt fra Frankrike. Hvis man legger til dette med at de egentlig ikke har så veldig lyst til å dra til månen, men de trenger det, ikke sant? Så de har på en måte jobbet med å bygge opp denne forventningen. Og så skal man da bare rive det ned. Det er dårlig samvittighet for mine karakterer. For det er alltid de starter med å la de få fine opplevelser og sånt. Og så er jeg alltid veldig slem med de etterpå. Kanskje de går tom for oksygen. Kanskje de mister strømmen og alt blir liksom helt svart. Da er det i hvert fall greit å ha venner. Men så er jo bare spørsmålet om vennene egentlig er vennene. Så det er klart at når ting begynner å gå nedoverbakke her, så går leseren også nedoverbakke. NASA skal tilbake til månen i 2020, og kanskje vil det vise seg i 2020 at jeg har mer rett enn jeg ville.